bakken. De banner på at jeg kommer til å skje noe igjen. Ja, det fløy den ene skjæra ut til den siden. Ulv jo dårlig fuglejeger, tror jeg, om jeg ikke tar helt feil. Hadde lagt rundt og hoppet deg i halsen, tror jeg du hadde hoppet. Ja, jeg hadde nok sagt. Ja, så gå tilbake til familien. Oi, oi, oi. Hvor ser du lille venner? Den for etter noe som sannsynligvis var til mamma. Ja, det var kanskje mamma som tok maten og... Er det noen som løper med noe kjøtt da? Ja, vi ser om det. Den var heller ikke stor. Den andre var mindre. Nå driver den på med... Da vil jeg si vi var heldige, fordi her fikk vi jo... Vi får se ulvene og de driver og eter, selv om vi ikke fikk se matingen. Uff, det var synd for Kari, det var det hun hadde så lyst til å se i fjor, og det fikk vi ikke sett da. Og nå er hun ikke med på grunn av alt det fæle regnet her. Så... Ja, spise. Her har hun gravd seg sitt hi. Holy crap! Det kan nesten se sånn ut. Lurer på ofte de får mat, for de så mye mat hver dag. Det kan nok være nødvendig, de må nå bli feit om de får det. Oi. Hei, kommer du til mamma? Mamma med mat et sted. Kopp leuna. Mamma, hvor er du? Jeg er så sulten. Nå mistet jeg litt farten her. Hva for en innledning, altså. Ja, det burde du kunne dele, altså, for ærlig talt. Det må da kunne synes å være plenty good eating. For... Ikke jeg heller. Men her, altså, de lever jo her i skogen, altså. Dette er jo ikke en dyrehage i den forstand de har. Se der da, oi. Det er for noen gedine kjøttstykker de har, altså. Jeg kan ikke tro de får dette hver dag, det går ikke an. Det kan ikke skje. Men jo, hva jeg skulle si, altså, de hører til her. Ekorn og masse fugler og ting og tang. Mislus. Det ligner så mye på Alaskan-navnet. Ja. Den hunder også. Ja.
Men det vel selve ansiktsfargen. Mm. Her kommer den. Mat. 20 food. 20 food. De går langs stier, altså. De har laget seg stier. Mm. Det litt vannet, vet du. Etter hans sted så leste jeg det at de patrullerer forbi her. Når de patrullerer territoriet så går de forbi her sånn. Så det lønner seg å sitte litt. Ja, vi ser litt sånn ut da. Ja. Ja, det nok kanskje alfahannen det der. Efter den här videon som jag ska laga så att detta kan Karbe få se en gång. Det må være alfahannen, han er det som løper rundt her. Og når de andre spiser så går han rundt og kikker på. Uff, stakkars Kari, hun må nesten skånes for dette her. Det tror jeg arta, ikke ante fantes før jeg kom hit første gangen. Mm.